God kvalitet, og velkommen til Teknolarsnet og Skjei. Og i innbjørnsene til Henta Kjærkfonden hever heim og skole hatt av flokkene om at sider hoksan om hvordan ræfesta og skipa skolen de kommende årene, og imot til mennende lærere, omkvarve, undervisninger tilfær, nærmenga og startsfolkatrivna, og hver andre hjertemål som flokkar og velevne heva. Utbygging av lærere og etterutbygging, hvor vi skal være i skolen under fremtiden er det lærere eller det andre eisene. Og i dag får 645 bøtten i første flokk, og de gjør så en parster av timon omlai 6.000 bøtten som i dag genka i folkeskolen og framhaldsskolen i Førjum. Og jeg skiljer læreren sammen med Haktålen med hava, så er det en 46 skoler i Førjum. Den største skolen i fjør, det var Esterskolen i Havn, vi går 500 nærmere, men så igjen til, det 2 skoler lagt sammen, kommuneskolen og Vennegraskolen i Havn er blivet til skolen av Fløten, og omlag 800 nærmere, og skolen av Siskatrø og Åsaskolen er blivet til Skolatrø, eisene ut ved 8 nærmere. 800 nærmere. Og jeg lærte så mye nå at det eitir ikke skolen av Skolatrø, men det eitir bare Skolatrø. Omskilta, Skolatrø. Så lærte jeg at vi tås om lærere, så eitir lærere av Skolatrø. Det lærte jeg. Så. Vi har så sagt, at skipet har funnet så leis nær, nå er det 2 på bøyfrikna flokk, at de har finnet så leis 2-3 minutter hver, at greia fra, der visjonen og atlanen for skolen, at han har tatt, vågnig at onker hever spurning, sjølver at de kanskje sette noen spurning, eller så onker tikkene hever noen spurning. Det er at de køyre omleie til klokken kanskje 3:08, så faktisk reiser de seg opp, og så kommer hit ombøye, så flokken under setse, så køyrer vi etter denne rettje, da køyrer denne hesmene fra, og at han er så sjående i ødel, velkommen, beget, spyrja, sværa, tjekkast, og hva vi annars kunne finne på. Og jeg vil det gitt at det er funnet for å være trygger til nødje, hvis ikke det vil jeg meira, det er ikke jeg som skal stekke under meira enn at hvis det er for å ta så for nekken si kjeppart, så sier vi at nå må det for være nok. Men takk for det, ja, at det er jo rødt kommet, og først, jeg kunne kanskje presentere ødelig egnom bare, det er Johan Neshammer ur Folkefløsjonen, Gitte Klein ur Sambandsfløsjonen, Jan Leif Johansen ur Januarfløsjonen, Hans-Jakob Hermansen ur Nutja Kjolsture, Mautvang Hansen ur Tjåvelte, og Rune Pettersson ur Framsøkt, og Løyv Justinsen ur Midfløsjonen, så Johan, gjør så. Ja, takk for det. Hvordan ser folkeskolen ut om 5 år? Først av Øtlån halte jeg vi skulle glede oss om de brøydingene som har vært av folkeskolen de seneste årene, men den er lengt fra å komme i mål. Etter min beste samføring kreves det akkurat samfunnet at vi kommende årene arbeider mye ved å gjøre en skjønnelig helderettland som omfatter alt de første årene til å bøte noe. Omframt av startfolk politikker for større faglige menning. Utbyggingar økje hever ikke finnet noen ekva områder i allmänna romnen, heller ikke nå frem til vele. Og tog gledes jo om at fele i heimeskole og tids stitlenda funten. Trivna vår er treit for læring, at skulle ha det godt, og ikke skal være happa vår, og alt godt om det. Men la meg gjøre det pura greit, at viringen må komme omanfra. Nøgt starfolk og lærere som føler seg virusmett, har lettere vi er bedre om omstående til nærmere. Vi skulle skapa gode karmer, ampo og tilfær skal være tøkt, og arbeidsbyrån ikke og tung. Tøyer områdene av landsens myndelager viser størst forvirring, og er fokus for sett og et øk. Øtla var rett til fralærer, folkeskolen er og skal være fri øtl. Hitt har vi dette skolen noen idé, halte ikke av vi røkkes målsetningen nå vel. Lærere røyner etter aller beste førmåne å legge store orsko i skip en gåa, mennende og fjellbrøtt og utenvisning. Men tannsbjæringen, som er i middelen foreleggene til nærmengnen, gjør vandan for at omkordetene i middelen ser store. Og det har vært så bæge størster og veidje nærmenger.
Ta nødja tilmale om framtida skolabygna og læreromstøver vi større endon som mentamalare har latt gjøre spennende og avbjørende og eier få nekva politiske og allmänna områder. Til at skolen skal være fri ødel en felles oppgave som skal takas til største alvara og eier vidt å gjøre okkom pura greit at det krever nekva vitan, orsko, pengar og tøy. Endamålet eier og skal være at alle nærmengar har så gåar og fjellbrottar velmøvlegar som gjørligt. Læreren skal gjøre til han doer best, han skal skipe undervisningsna. Han skal få nøktande førleikar til at sykja beste fralærer og å stimpra virkeshoen til nærmengen. Vi til fakaflasjonen halta at det brett samstarv mellom flere fagbølgar vi til å betre om omstående til læreren, såleis at nærmengen får beste fralærer gjørligt. Førleikastånar et godt sti av leiene. Skipa servitan innan imiske økene i skolen vi rådgjøving og noms- og særdomsfrøyde spurningen, gjør læreren et breiere og bedre grundarlega standa. Særflokkar gjør somleis eisne rom for at nærmengar slipper av fotla eller parstøy borsur vanligere undervisning, for å være møtt her teier. Inklusjon å være her det blir til, men ikke for egen prøys. Særdomsfrøyde økje, som en stor part av folkaskolen, skal ha sommervidger og opprefestast. Spurningen som setter verden fonden var greier, hvordan for folkaskolen så ikke ut om 5 år, okkar ikke våner at om ikke helt kommer normal, så har vi flott okken, således at skolen et godt og mennende læringsomføre for ødel, her faglige forlagen i støvare menning, velmøvlegene økter, nærmest noen gagne. Takk for det. Ja. Ja, takk for det. Så la oss få vi i gang, og finner det først og tankene lagt av båret, og så fører vi ivretter som jeg nevnte, og til så Gitte Klein og samarbeidsforskning. Ja. Folkaskolen skal sjølvande rævfestast, til folkaskolen avgjørende for framtøyna til det føreska samfunnet. Trunavur skal ha breddan. Ofta vil trunavur og happing sette sammen på oss, men vi må minnes til at trunavur meire enn fravera av happing. Nekv bøten truvast ytla, hovast de ikkje vera happa, og alt flere bøten og ung hava salarliga trobeleikar, enn så de gjerast yngre og yngre til at de får stedfest trobeleikane. Trunavur som held skal ha breddan, og her eier man å fære inn og arbeida fyrirbyrgjande via styrkja bøten og ung mentalt. Trunavur tiltøk skulle rævfestast av samme hot som det faglige, til hesi henga og løyslige saman. En kjøttveksande avbjørn til folkaskolen nærmingar ved Sæljon Tørve. Flere og flere nærmingar vil ha meldt til sernam, men best en parster av dem får gjort i en stol. Ofta talan om nærmingar som har trobeleikar av sosiala, salarliga og personliga økjennom, som atter enderspeklast og tar etfer. Få at trobeleikane fest røter, to hjelp ikke fast, så enda det ofta vi at nærmingeren eisne for faglige avbjørngar skjettene, og ta krevde en større opphatter av få at her oppa beint. Nærmingar ved Sæljon Tørve telja lei 6%, og tale støvut veksand. Sernamsfrøylig økje fer lei 25% samla ved jottene til folkaskolen, hvis jeg har lyst til rett, og det halte jeg har. Tala om en store opphatt, men omkursvekna nøyot at vi skiper økje ørvisne, såleis vi bedre hjelpa nærmingene ved Sæljon Tørve, hino nærmingene i flotjene og lærerne vi. Det en spurning om felagstruna, som atter grundarleie under innlæring. Som det førlegastover stettar av stånd kring landet. Et ekvelig godt tiltak og et rett sti alene. Men vi verande tøymajottan så kunne førlegastovan og sernam lattliga gjerast en dobbeltfunksjon, tog orskan i førlegastovan ikke røkker langere enn til rådgjøving og fyrirbyrgjing. Nøyot kanna om tilber at hava fotla manning av førlegastovene, tog hetta eisne kan minke om arbeidsbyrna til sernam. Nøyot skipa nomsfrøylig stolane såleis at her kunne gjerast en faste parster av tøymenon og kunne hjelpa til at tørver at harra serfrøy. Som nomsfrøylig stolen øyramester til avvisa nærmingar og fyrir 1 år sen, framta talan om få tøymar. Hetta mester at stolen ofte ofaglarter og kan tævera oheppe, ta hoksa vir at dette nærmingar ved Sæljon Tørve som tøy hava tørv av gåare og rattare hjelp. Ta ber eisen til at opparbeida serien av vitan som man kan menna bojare, og nøyot ikke at oppfinna den djupa til lesting før for et nytt skolearbeider. Setter man inn til første skoleårene, så får man fyrirbyrst og her vi sparst nekvar utræstlig settene.
Vi var ikke forskola, så halte jeg at alle skulle ha møvelegget affære forskola, men jeg tror at alle ikke er klar til det, så er dette å være et vel som hver familie ser tykker avgjør om. Vi var ikke talgildingene av folkeskolen, så vil jeg si at først folkeskolen er vel og virkelig talgilder, og vi rett at det snur seg om talgildingene og en paradigmeskifte, så vil jeg ha nekva milliarder ved nyttar av talgilda skoler kring heimen. Da blir jeg ved Edison i 1920 og hans er kikmyndatålen. Så gjerne kom utvarsp, sjånvarsp, telter, og nå det teltlander som skulle talgilda skolen. Risa uiløver vil ha gjort der, men felak sier at innlæringar kolveltingen manglar. Kvoi, det er ikke skjermeren som skapar læring, men læring for fram i relasjonen mellom nærming og lærere og mellom nærmingene. Öll óheft gransking bois avvarar moti at djeva nærming noen kvønsen teltel, og I halte at vi eier alltid at hetla okkon til gransking, da vi fer under omfattande brøytingar. Vi skulle minnas til at etter bøtten okkara, og neiut at vi vita akkurat hva det vi gjer. Tilfær skal sjølvande framleiast i tannmo, og i tannmon til møvelet av føreskon grundarleik. Krabbabøker har vært nødt til stor mån I lesingen til bøttene, og det områdende at annet tilfær til boende lesere eisene kommer ut. Først tilfær skal refestes. Takk for det. Ja, takk for det. Du får mikrofonen, Hommas og Køyra, alt frem av veien. Ja. Jonar Johansen, Jaunarflokksjon. God kveld. Omskjelder Jan Leif, ja, I Fredskaft. Jaunarflokkeren vil rattvise. Mange nærmengar der kjenner ikke til fullt rattvise. Det et nå ikke rattvist at det 14% av nærmengen ur happa I folkeskolen. Det ikke rattvist at nærmengar inkluderar av matrikle, men orsaka av manglande orsko møvel ekskluderar fra menning. Det kjennes ikke rattvist, ta brøytingar av skoleøkene og leisgiv orsko, men at henda orskan vil tidsin urskipane og med en person av til vinninge og ligger I nøyhoksan detra gulvet. Såleis kunne jeg hilde fram. Jaunarflokkeren vil rattvise og vil reafesta trivnaien. Såleis dikt og trygt økjust. Trygt og dikt en fortrett for at nærmengalia tidlig undervisning skal fremjas til verset, ta nærmenga tidlig undervisningen som taler ødlom nærmengon skolans. Nærmengalia undervisningen en fortrett for at inklusjon etnast I skolan. Alt detta kviler av at nærmengren trøyvist og kjenner seg trykka. Gau trivnarmentan nega du måst avhaldande I arbeid vi. Tog skulle vi ha floksens tøymatalvna I yngre flokkenen, og da nærmengarne gjerast eldre, skifter floksens tøyme heite til samfunnsrøy. Rei traveren I dette faget skal være hvordan skapa av denne gode mentan eller et godt samfunn, til å være seg I flokkenen, I skolan, I bygdene, kommunene, landene, I Europa, ja, Ødlundheimen. Folkeskolaloven legger opp til et tatt godt foreldresamstarv. Vi da jeg livet opp til dette her som folkeskolaloven krever, og teka det I fotlun olvara. Vi skulle styrkja foreldresamstarv. Ein hotter av styrkja foreldresamstarve til fralega tiltak som SSP-skipan I færden gongt vi kallar tukt tiltøk og tøk og tøyma. Det en arbeidshottor her og I foreldre, nomsfrøyngar og lærarar, og I fela og ut fra sommermalen, samstarva og lofta nærmennsnon og I tøk og tøyma og gjeva honom en goa, ratta menning og røttun sted. Og gjerne trykkare og dyktar goar skolamentan kommer læraren av røkka langt, men fyrir at han avhaldande skal være veleieren, kveitjaren, ja, så nøyot vi goar I etterutbygging. Og I det å løyti etterlit, årsakan. Og I det nok så fitt av etterlit I folkeskolan og vidmela til at det har meir alit lagt ut til teir arbeidshenter som kring badne. Vi må simpelthen få sett alit og etterlit og I ratta karmar såleis at det av høskande støy. Folkeavlokkeren Jaunarflokkeren
eisen prøve. Sier at arbeidet skal fram imot høstkjelig om skoleeinton, og i tredje diktene og fjellbrøtten i undervisningene, og at leistivn orskan skal brukast av skoleøkene. Og i samråd vi starsfolk, foreldre og ånder vil jaunarflokker menna skolan, så alle nærmengar får hoskande avbjørngar og som mølagar. Ønsken må dette ned middelen. Jaunarflokker vil rafesta, framleislo av tøyar hoskande føreskon underviskar tilfære, tilbyggvingar og trivn og happing, at styrkja folkareie og allmenna dannelse, til dømes vi bjøa samfunnsfrøy, at enderstående flokses tøyma, og at sette krav om nærmengar i skolan. Færre røynter, mer rørslo, mer handtalet og skapande virksomhet skal eisne rafestast. Ja, takk for det. Ja. Ja, det som minnast en sint, og det vet at jeg hadde ikke første for at det er rent i alle. Ja, så er det. Jag har man sån ur. Ja. Nu men jag sätter inte skrift det ur självstyrslöst. Det är gammalt, jag skiljer något. Nutja. Ja. Så jag fick hon kan inkriga mig. Alltså så ungan är sinnet, det är det som jag säger. Det är ett öjla brett ämne och det är ringt att komma in och det är sig allt. Jag har arbetat inom Folkestånd självor, men tog har vi Lukas Skipboken att det är mera evigskipa här, att det är tätje, och så kommer det nästa och det för ut med röda smalloter. Men så, nu är självstånden här är den nyskapan innan förska skolaverket, och i hesen dövon vill det negg ta som tillfångskjalt, och ta det andre som ivast då ikke at hoksa over om. Får man hoksa om våra bøten og unge som tillfångskjalt, men kostene er det heita dyr, må det være det dyraste vid øya. Og de øya får best og kår å klare seg selv, tar det veksa til. Forstredene kunne være så imiskar, møveleikene frametter kunne være så imisker, og skifta og tilbøyen til dere etterkommere innan skolen godt kunne være iva som. Hette er ikke etfinning at læreren tog jo veit at de gjør sitt øydaste. Vi underviser så å si at den gamle undervisningsskipen så var alle breska våpenutnæren for å klare tørven av våpen. Negve nærmengar etter samlebandet. Og i Danmark har det ikke røynte vi leser i atlandet til einstakka nærmengen i gåen og slite. Her har vi samstarvet med den Hakri Høgskole og Folkeskolen. Tøy må vi tuksa fram etter, da vi atterferda Brynja føreska skolan ut til framtøyar avbjørngar, og let okkar ungdom så vel ui som gjør det at møta framtøyene og den avbjørngen hun fyrir bjøa. Jeg som lærer vil vite at glede danska skolaskipaner i føresk leie, tog her av folk hildi at nøyskipan skulle til. Men jeg må si at kroppar og leie riggav ikke så vel sammen. Ørslet har vært bøytesbad, og ikke vil råkje de mål som innskillet vær. Gammal ui har kanskje vært et løyde frambrott, men alt siste stig i skolen og samtøyen krauto. Skolen kom Darlandet lengt at han av sånne samtøy, og en tøylig løst er bare næst best. Om først i folkeskolen skal være tøyarhøskande, så nøyet å lytte frem etter, og at donaligste folk innan skolaskap, og hette det kommande årene, skulle slippe å skapa støy under framtida skola vi ætlet i at førskolmale og førskare menta. Samståndet skal han kipa såleis at best og forstreder er det tjokkare unko lesande at nema seg framhaldande utbygging her heima og utanlands bægi og i okkara granna London og i fjarskottan London. Eitt er sjálv skolaskipanen, annar futjalega grundarleie, og skal til for å kunne gjøknoføre en utbygging lengt bortere heima. Det skal sjølvand være leie. Vi har ikke råd til at dere unge færre til båren. Det er så negv annet som kunne være sagt, men om nødt kjølstere for avverskan, så er dette nek av tog som vi får røynes til verk. Vi kunne tidsi andre ting, bare leslige, og er en gjevestig som at få att halda den gamla flockskiparna, där kom det ett mycket så byggven nämgar är. Vi kommer snacka vi höra sintor om hur så nekv för serial, vi kommer höra ösen nekv om hur så sala gjort för till, och vi vet att bara vi att huxa om rörslo och fastlo så kan så nekv vinnast att ta görs. Det är det som vi gärna vill föra under och hjälpa till framme. Tack för det.
Ja, takk for det. Hva var det du sier? Det var just til bretska våpna framløsle. Det han skipan vi køyre til det, at det er klar at det her. Det var stort Ja, men takk for det. Du er ikke slipper det bruker våpen. Malt Vang Hansen og Kjolde, just vel. Ja, takk for det. God kveld, godt fundarfolk. Og til heim og skola, stora takk for at tid har sett enda kjærkfunden av brettene kveld. Vid de 3 minuttene som vi da finner hver nå, har vi valgt å legge høvestenten og ta sernomsfrøylig øke i folkeskolen. Jeg fekknest at det er tilmeld noen stenter at ikke at sernomsfrøylig skipanen arbeider tattere i skolen. Det er omgang til 4 måneder at en tjeneste ligger av flere arbeiderøkene. Og tog eier greit arbeider byte mellom land og kommuner være gjørst. Håvast av fleste skolen og starva sernomsfrøylige stoler, beie nomsfrøyinger og hjelperfolk, så var ikke ombovekna hese og i arbeidsbølsene. Og hetta struer beinleis i måter enda malen til arbeidsbølsene til at fauna breit. Og i en inkluderande folkeskola er fagbølkene eisne over inkludereier. Hetta fyrir røkka ta avbjørngon og å skapa beste møveleggar for öll skolabøtt. Tali av bøttnon som hava tørva sernomsfrøylen og tjenaston i badnagarsaldre, eller som ikke byrja i skola enn vakse. Det kunde være en avbending at tørver av bedre normeringen og i den stånden. Tjætje hvordan bøtten skulle byggvas til skolan hei kort lunge, og det er mengan både bra av å være et fagfellagslitt strusmål. Her som ville bortevisa og heldevisa av at trivnaveren og tørveren til battene ligger fagfolken og nære hjärsta, og til skildan til begge nomsfrøyngen og læreren at teka hette største olvara, skal battene hava beste menningarmøveleggar begge ui og utanfyrir folkeskolan. Tali og undervisningar tog må vekna særlig tørv eisne vokse månande senast i årene. Tog hava vi denne felags oppgave at løysa saman. Et tilmelde fra pedagogfellan at det kan betra månande om inklusjonene og om trivnaden og menneskene til ødlom skolabøtene og særlig at heim og vi særlig om avbjøringen om namnsrøyngar våre faste parster av og hvordan så innskolingene til forskole, 1., 2. og 3. flokker. Og kanskje skulle det være en langere, kanskje tjøkken Atlanskolan. Møvelige skulle namnsrøyngar arbeide her og i alle 20 årene. De kreative lærergreinene må ræfestast til stor tøtning. Og i løtene skipene vi ser namnsrøylig og stole skipa såleis, man skulle tro at Gitte og jeg skriver sin sammen, men det her har vi det ikke. At det vera bare sett i 4-bildstørv, vi ser å få av tøymon, og dette fører vi ser at det ekvelige fagir utbildende stoler som søker seg størv. Tøy nekve stoler avfaglarter, og til å si seg selv at det torført å løse en sernomsfrøylig oppgave ved avfaglarte stolen. Tøy eier vi da tåre å tåse om en bedre skipan av stols oppgavene. Lukka mykje hva slæ av tjeneste einstakka batten og tørvar, så eier vi da være tilvidet om at endamalig at battene skal være parster av atlare skolaskipanene, og at battene vi imisk om tilgang til fær beste karmar og største tryggleikar rundt om skolagångene. Det er gjerst med til anna vi har trytja stolen og fasta setan og greier arbeidsomstøver, og eisne vi har trytja at de høyra til i skolen. Vi vujande lønarspurning til stolen, og så himmel vi måner av hvordan namnsrøyngar lønter og mån til hvordan lærere lønter. Hetta eisne hovas talan om samaslega arbeid. Tjauvalde gonger inn for lugarrette, og fyrir folk ikke vera viffæren imist. Tog luka løn fyrir luka arbeid, et av høvesmalen i hesson sambanden. Og fyrir tjauvalde det altså ikke en spurninger om inklusjon skal være. Det en sjálvfylgja. Inklusjon einaste vever å skipa samhalsfast samfella, og her vi en gåan og borardiggan folkeskola. Her öll få somme møveleikar, hoast imiska førleikar og avbjørngar.
Inklusjon merker av samfellet, og her eisen folkeskolen, begge romar og vi kjenner alle borgere, hverja forstreiter tar en heva, og hetta hotnasteineren og gjennom fralson og rattvis som førjon. Inklusjon en treit for å være parster av samfellan og for å hava parst, eller taka lot i folkareien. Sama eier å være galtande for tar fagbølkar som starvast i skolan. Inklusjon kan eisne fyrebyrja happing. Inklusjon ikke en spurninger om karmar og høler, men om hukkbor, og en hukkbor om at ødel eier samme rett, mennast, at læra og lotteka i fellesskapen vi ånder jaunaldrande og blandeier aldersbølkar. Førlegastovene som store denter vil lagt til å ha tilmenn skipeier vi imisk og faglig om førlegon, så det nomsfrøyngar ikke nevnte som parster av førlegastovene. Og til med til nøyot, tog sosial nomsfrøylige fagligheten hever sine ser etkjenne, og kan helt sikkert stola under ter skjernomsfrøylige tjenestene og rådgjøvingsene til førlegastovene. Ja. Er samført om at det vil bøyligere for samfunnet å rega folkeskolen i fremtøyene om dette vil lagt til inklusjon og å fylle til med noen om nødvendig skolebygdene og skypen av særnomsfrøylige tjenester. Men til ønsken er vi om at dette krever rævfestinger av faglige forleggen til begge lærere og nomsfrøyingen og lærselen. Og det koster uten IVA å fremja brøytingar, men samfunnet kommer å spære alt dette innatter til bøttene og størrelsene kommer å trøyves bedre og skolen være bedre. Og en nytøymas folkeskole for ødel. Takk for det. Ja, takk for det, Maud. Så det Rune Pettersson, til så vel. Ja, god kveld. Og takk for det skipperfesten og avhørte tiltaket. Det virkelig spennende. 30 minutter nok stått høy, så tipper jeg kom gongt. Framsøkt videreferden på vel og på vi en urskrift som et tøyerhøskende samfunn. Hertil høyre eisen en tøyerhøskende folkeskole. Først i folkeskolen, han sender en veiamåte bei fortjallige og byggnærlige. Tørvor simpelthen affærmere enn omfattende nøyskipa. Skolen må i større mån luka til krøv og hva samfunnet setter bøtten okkara. Okkon tørvor en tøyerhøskende skole. Nuvarande skipan styrven. Nekeng fyrsjønner en Excel-arske i mentamalarannon. Her tøymar vera flotter, forskjellesens med imsa skoler for å få kabalene genga sammen. Og jeg antar eisen hvordan imsa kommuner blandas. Her nu i Havn hever Torshavn kommuner gjørs omfandet nuskipan innanfor tutsjendaflokka et nu. Og til vi blanda av en kjenslun fra imsa. Jeg mener at vi mest mulig er nyleggja til de minne skolene og leggja til sammen en større eind. Her tåser vi nemlig ikke om fysiske karmar, men om omsiddanlige karmar. Døme vi tåser om en skole i Lorvøk og en Ronavøk her som omsiddanlige kunne godt være lagt sammen, og her vi funnet en naturlig drift i skolen. Her kommer det som vi til trobelegging vi sammenlegging av skolen og førjen. Og her med annet kan engasjere ytla av skipa samskipa skola jakken kommunmørsk. Det er en kommuna for å nedlegge sin skola for å gjøre en kommunskola. Og i Tamtrymen kommunen til i Havn, i Klaksvik og i Sunda kommunen. Her det atler skolabyggingar og ikke naturlige rasjonaliseringer i raksen som legger atan for samanleggingar. Hetta til frustrasjon til nekvån starfsfolkon og nærmengon og foreldron. Sambar jottana karmen høvesendamålet å få en bedre skola som romar ødlo nærmengon. Her ødfå røtte og nei og avbjørngane. Hette ikke en verlegg i det. Vi har en veksande trobelegga til postmodernistiska samfunnet her som større krøv er sett til ung. Krøv er sett begge til hvordan de skulle leve utenfor skolan og eisen hva karakterer til skulle ha skolan. Jeg vil mene at man skal eie hukse om å legge skolan ut til kommuner å reka. Kommuner er best egnet å reka nærpolitisk øke som et folkeskole. Det er ikke meint som man skal gjøre det i morgen, men det er en tilgang her som er i fremstillingen høyde yngst okken, at skolene kunne være skipere i 5 ymser store einder rundt landet. Kanskje ansett har vi kjent fra tilgangene vi har kommuner i og eldre øke.
Just så at kommuner tattere borgerne enn hva de mentamalere Mulighet eisen ta for samtaler i middel kommuner. Og kommuner sjåvande å få tøy og nei og pengene å ta i skolen. Vi først og fremst at avgjøre hvordan okkara framtida folkeskole for så ut. Hver for utbygging skulle okkara bøtten hava? Hva vilja vi til folkeskolen nå? Vi eier å velge en tøyerhanskende folkeskole. Takk for. Ja, takk for det. Jeg halte Bjørn Kalsøver i panelen om 18, så kan han svære på seg Excel-arsten oppe i MMR-viden til Ja, Jeg vet for det seneste i hesten omføret til Løv Justinsen og Miflasjen, ikke sant? Takk for det. Folkeskolen har en stor antydning for alt samfunnet, og tog har simpelthen ikke råd til ikke rævfesten. Og Miflasjen rævfester utbygging ser høyt. Jeg har en drøm å sitte en folkeskole her til rom for i Ødlund, her Ødl trivast. Og her tykker vi virkelig at vi er nødt til å gjøre noen brøydinger, så det er bedre plass for folkene og mulig mer kreativ, mer handelig, at vi tenker til vi og øyne og gjør utbygging. Til det kommer til det senere så har vi vært spurt lærere, tar vi lærere, jeg tar vi foreldre, som vi bøtt når vi ser en tørve, jeg tar vi hjelpere av stående, og vi har mennende tiltak til bøtt når vi ser en tørve. Og så simpelthen spurt hei, hvordan har tid til, hva sakner tid? Og høyestrobløgjen og teologist samskiftet i midtelen til imiske personer. Og det noe som jeg tror må rævfestes, for å gjøre det, gjøre en bedre folkeskole. Og nekka som har tidsi fram av flere lærere var, av flere og flere nærmengar kom i skolen ved imensk og trobløkken, men her kommer ungen eika hjelp. Ungen eika hjelp fylgjer vi. Og som lærere gjør man i det en lyst til som mamma, omma, moster og omsorgere, og som nekka more en størreløsning. Og med andre kan tekkes fram at nærmengar, vi ser den tørve hava stål fotlat utanfor skolan, men i skolan hadde bare nekra tøymer og lærere må trakka til tøymer der ikke har særlig en stål. Og tøy det nekka som vi må rævfesta utrolig høyt for å effektivisere dette ikke. Takk for det. Ja, takk for det. Vi fikk så til første oppleggene fra høsten på noen for det som blir seg fram til Løkningsvalget 1. september. Og som jeg nevnte så atler vi at Køyra lukkes med få spørninger her hos Helnund, atler jeg tid av være velkomne til å vimersker til noen annan. Køyra til kanskje en 20 minutter rett, først av leie, og så var det til byen om at skifte ut, men nå får det første året. Så jeg kan godt også samle vidt om anker over hovedet teka om ankran av sånne her spørningene som var nevnt her jo at det jo et øde som så bra etter, kanskje sånn ringt å vite hva man skal begynne. Men vi får på en veien en spørning her. Og hvis spørningen til ankran av sånn, og vi paller på det så ut av fint, så det kanskje sånn lengt hver for å få jokke nødt. Ja, Erna Olsen. Jeg har sittet i AH og lurt etter hva tid sier, men at man slett ikke kommenterer det som tid her var tås om det sikkert alt øyla fint, men det som sakne øylanek, det dreimer og visjoner om vidner samtlige førjer. Hva det her? At det faktisk spørning til kunne ødel. Ja, det et spørning som ikke ble så nevnt i første skjei innlegg noen, og det trivna over alltid Jack Atter til Ötlund tjej, men jag vill inte vara ärlig rätt. Alltså, det är stora drömmar om hur för ju men alltså. Jag kan höra till det var kanske någon på att så det boja vi har boja vi till nu. Kvar jag är nu på rad vi klarar finna det som vi som mikrofon. Håll man flitas att det Ja. Tror inte det var stå i att folkaflocken inkör en skola
her og større denter vi lagter og versetan, som et døme. Hver nærmengene slipper å jobbe seg, slipper å arbeide, slipper å sutte et utslitt. At fokus vil sette av vinnene, så leies at vi brinner kommende atterlig til det som vi ikke at de skulle, altså til det første samfunnet som vi lever i. I behøver så oppbygginger øke øye etla. Løyvet av baden er øye oppdelt. Det stående, det i folkeskola, og det fer i minam. Gotten i midtelen for brei, det ungen heldar atlan 4 badene, men så kjøtt som man fer, så kjøtt som vi kunne få en større heldaratlan i midtelen, så fra vekkestå til endan av minam, så kunne vi seta några visioner ut i korset. Hva det som vi ikke at okkara unge skulle brinjas til? Hver vilja vi føre det hen? Og det har du gjort noen tankar om? Jo, absolutt har vi gjort noen tankar om det. Og folkeflokkeren innskjer i versetan, inne i folkeskolan, innskjer vinnerne inne i folkeskolan, og innskjer mer kreativitet til å si skapende vinner. Ja, det er jeg alltid har sagt at du vil til som legger visioner til Kjølsund fram. Ja, det noe som en gammel lærer kan si. Men det som jeg har hukset om i stedet for, det nevnte du, Johanne, bare leslig om det her, vi at Skipa Folkeskolan arbeider til dømes vi da korset og i flokken, og nå det kanskje tilblivet som det bedre, men vitan valgt, og vi kunne ikke få dere ungen vi at lære. Det viser at de sitter selv frem til heltene til å lære alt nekst kjøtene kan vi gjøre. Jeg hadde da ikke noe vel å bruke til møvelagene, og det som man skal være inn og arbeide ved som man best for. Vi kunne ikke undervise langer, så nekst som vi gjør det, men vi kunne hjelpe dem til å lære selv. Og det her tar vi skulle fære. Vi skulle og må lære det, og vi kunne ikke få dem. Det er ikke imisk hvordan kjøtt og vel det lære. Det er sterk og skulle stimprast, og hine stimprast, og på så måte. Og til vi skjønner, så får vi det beste nærmengene bort i jord, folkeskole og skole i høver. Ja, her det flere som alle som utjobba tørste søtte. Hva alt det til finget av første trutja minutter til? Skal jeg si meg? Nei, vi utjobba det litt senter, men tid endelig velkommen at sette spørninger etter kjært. Ja, vi er framsøkt, vi legger stående at her er mer skapende vinnegreiner, læregreiner i folkeskolen. Dette er ikke under bøttene at noe som man sjakker sier at vi skal undersøke at det får man skapende evner og være raskere til å være uversettere i fremtiden. Takk. Ja, Bojan. Ja, skulle vi lykke til å Maud og Jan Atle og Lykke kunne ikke gjøre kjøtt av, så kommer vi til rett nå. Ordentlig kjøtt. Ordentlig kjøtt, ja. Jeg kan bare si her at Tjåvelde sier at ikke om folkeskolen i fremtiden at det er spurninger stort undervisning, evneslærer og verskattlander arbeid her nærmengene selv leide seg vidan og anpå at det er fremholdende visst. Og det trykker vi i hvordan så en måte å byrste under til videre samfunnet som vi jo vil være. Ja, for jeg tenker at en av visjonene på sjur som vi talte av større antydning, folkeskolen til å gjøre gode borgere og gode mennesker og det helter mennesker som skal bære til landet og gjøre. Vi har en av visjonen om at vi virkelig vil sitte inn og trivne av rødgjøren så vi arbeider frem mot nullhapping innan nok så stort år. Og i virkelig kan det dreie at jeg skal høre seg om å få bøttene, særlig at den store bøttene av bøttene, at si fra. Si fra, så får vi fyrbyrst. Annars, til samme som jeg ånder, skapar man en gåan trivna, så klarar vi at eisene skapar en motiverande undervisning, skapar en gåan trivna, så knappt eisene arbeid ved større samstarv, drev foreldre inn, og eisene bølkar. Frank har du ikke brukt en øyla nekvet her, at ånder kommer inn, at noen ungmannafell og styrkja rundt om det politiska, man snakkar om politikken, så veiker ikke ungdommen, men at ungmannafell og politisk ungmannafell kunne komme inn og hjelpe dem i undervisningen og fortalte dem. Og tannstøyleren her, at man har fagbalkar som kommer inn av styrkja skolan og skapar motivasjon, og så lærer han loftar til å gå og tankene og kjenne nærmengene, og så gjerne fremme menning herifra. Så var det spørninger alltid. Ja, Boje Beck Jensen, Marsnagil-stevlen. Man hører ofta folk snakke om å skapa noen vinner, her som KT med den andre var nevnt. Man tar seg eisning om å få mer bors ur akkurat fiske tilfangje.
Bägen vi får allt till lands. Man kan göra allt med limmaljörburs och fiske. Man kan göra proteinpulver, gelatin, kollagen som man brukar i kosmetikvinnarna, livralösa. Men grundarlägen under ödlnes ner naturvåsent. Och naturvåsendaliga stöje och i folkskolan vakt. För jag ser att det milt. Jag grundar, jag vet inte vad jag grundar om det så är man hever eller 5 timmar. Vi har 2 timmar och känta. Jag har alltid trutcher nu i 8:e till glädligt. Och så 2 rätter nu. Men självt det här steg som vi är ju en back nu, nomsvisande dalten, hever inte en fysiker eller en kemiker ansett. Inte en smulise elsfröje eller en smulise ämnafröje. Näkre tankar om att man kanske borde styrst naturvisandaliga öke och i förska folkskolan. Ja, tack för det. Det några andra som hever och kan spurna så vi kan tige vi ut? Ska ta den nästa spurning som jag tittar. Ska vi ta en okej för en spurning här, ja? Jag har kväll Roy Hansen Dam. Det är nu plötsligt också om en inkluderande skola och som nu är så vara att nu förutsättningar in i en flock och en lärare undervisar ötlån. Det samma och det är ötlån så förutsättningar att ni har förutsättningar imiskar fäderna ävne. Så jag vill helt till att det har varit bättre om man fick individuella undervisning eller ärstäckling undervisning. Istället för som nu, alltså. Jag vet inte att det är nöken gott av att ha så undervisningarna som man har i det. Vad håller det om det? Om man får ärstäckling undervisning? Ja, tack. Skulle ta en spurning av vers, en spurning av sätta livre. Det här livre. Så färre vi upp här. Vi glömmer inte närgående av spurningen, så har vi bara trutjar vi. Rakel Estron. Jag har faktiskt en spurning som kanske är sånt målsatt av det som Boy sätter. Och det är vi vet inte den målsliga facken skulle. Främmande malen är ordentligt nya prioritera faktiskt 9 poäng senaste åren. Det så gör vi hos nägnamingar välja tugs till dömes. Och vi så gör en danst är under en ögon trustan. Och vi kommande första argentje och i höjden så gör vi här en flock som är helt, alltså det är inte en gång nog man en hela målsliga flock. Jag kommer bara också med vidare hur det försätter att det kommer fram till förra här som åker unga inte då mål som det annars faktiskt är det särskilt gå till eller här var vi för fan kanske. Ja, här var det kostet så 2 spurningar så vi kan lägga först. Vi är till en med kvar vekt ska man lägga av imisk fag och imiska lärgreiner och har nämnt naturvåsent i forhold till härvinnig av imsos lär har nämnt målsliga förlagar. Kan säga det har det några husko till hur man ska ta sig lärgreiner. Ja, vi kan get it to yourself. Vi så får mikrofonen i för. Ja, alltså när man får ivra snacka om naturvisandaliga greiner så må man ta eisen i hus om det at kanningar har vurs til at de førskobøttene til leser faktisk verre enn de gjør ærestene. Og jeg trykker til at grunnleggende og i sånn eisen til man skal lære åndermål til at du hever ett störst mormal att tala sig att du dår till ett mormal till lytar att du dår läsa väl och vilja och så vidare. Så jag hade det är väldigt viktigt att man lyckas som färd hejtinchne och på plats. Ta ett här så kommer så tryck vi att du har lättare utgång till att lära andra ting eisne. Men självant det alltid eisne att det är viktigt att vi fär in och räfästa naturtökne och det är eisne eller naturvisandaliga greiner och det är lyckas som eisne en början och i tog att man nu har trutcha timmar istället för 2 och i 8:e flott. Fra og vi er. Annars halte jeg eisen til jeg synes av verst å si du hittar som du nevnte Rakel til vi målen. Jeg halte det en tendenser ut i samfunnet at øyne ting skulle bare læres av iverflaten i ångsvekna. At man lykkes som ikke fer ned i Egypten av en nøkron, det gjør man så heller ikke vi målslige fagene. Og det ser man så eisen at det er en tendenser til det
alla ständer runt om oss. Vi skulle lära öliga negv, men istället för skulle vi inte färra ner i Egypten. Det var det som studentaskolereformen har varit kritiserat över fyra, att bötten och unga de unga till lära negv i mest, men de färra inte ner i Egypten och då är det inte nog väl att handfärra det som de lära. Ja, tack. Det är pura rätt som du har sagt här. Och själv har vi så häppen att undervisa i förskoln, dansken, enskan och tyskun i folkskolan. Och bara nämna ett döme om, för jag kom alltid till spåren och lyder till, är att ena för rönte vid att kombinera förstangst. Vi tog danska så över till först, rigga i fint. Och för jag kommer att vara, nu blir det nämnt om att inkluderande till att jag hade nämnt det då i snitt att man kan få huxa om att det är individuella läs i atlarna. Men vi släger minnas till att tøymatel i folkskolan minkas så otroligt medan och i krövene vaksen. Och tøy halde att man skulle göra med rönter och tillägger uisen här från socialstyrelsen att för att vidare gosse kunde vi tvärfackliga arbeta. Gosse kunde vi bruka stödfröj och naturfröj. Vi må utnyttja det. Då de unga har kapaciteten. Vi brukar som 4-5% av vår kapacitet. De klarar det. De kan östen lära självinstruerande. Så nu hoksan må til og skal til, og det handler om å gjøre folk eller en møvelig for å gjøre frem etter. At arbeide, at samskipa fagene, så får vi styrst naturvisent og får styrst som nekv annet. Vi da fakka tøymatallet utan å brøyte omstøvner for hver eneste fag. Og det pura rett er å sige et godt målmål styrker opplæringsgjøren, en god kondisjon gjør det mulig til å være til nekvar utrettet grønner. Ja, vi tar lykke når det får spørninger som ganger på dette vi lærer greinen. Første leir, hvis nok med alt til sekvast. Ja, takk for spørningene til. Det som Tjauelde vil til sjálvandi at målslige forelegene til at nærmengån være operafester og styrster. Tjauelde innskjer eisene at tukst skal atter av brettan, at han avgjøren skal endemetast. Og saure som noktur vysent og allar skapande og kreativa læregreiner, her har allstorran tutning fyrir at okkara bøtten og unge kunna liva og vera parster av tøy samfellan som de skulle bera vågjere. Og hvordan man så skal gjøre alt dette her, det vet jeg ikke at det er sånne lyfter og sånne ønsker om hvordan lærere skulle ta alt sammen mer av seg, og få flere fag inn i nevant en gang til leien, tog det nøyot at man får inn akkurat som i det nomsføyelige arbeidet, at man arbeider målrettet vi at inkludere de imiske læregreinene og i den måten som man underviser på. Så det ikke er så atskilt at nå er det dangst, og nå er det først, og nå er det naturvis, nå er det et annet. At man får sammen sjå at her imiske læregreinene. Ja, vi gjør det sånn kjøttet av her, og så luft til det. Ja, halvt kjøtt. Det var nesten som en rockkonsert. Målløs. Du rockar det. Ja, alltså det är det här som är vid framsökt. Vi vill skapa en tojarskande folkhögskola. Ja. Och här är det nämligen att vi skulle avgöra vad det för en folkhögskola vi skulle ha. Det är bottnar är en grund allt i grund vi jottan till folkhögskolan. Mera uppbyggningar vid inte och större rävfästning innanför de kreativa eller målsliga uppbyggningar. Det kräver alltså mer timmar till lärarna och mera undervisningar till färd till bötterna. Så första ötlen så skulle vi, som jag säger, finna det är virkelig kan vi vilja vid folkhögskolan och mycket för att ta som det. Och här vi ska jottan fylla eisen. Som man säger så är det nävan alltså löjman ska färra för större fagen. Och som onkel nämnde Johannes så var det att hjälpa dem att lära sig själva. I Reggio Emilia och i Italien har man nämligen gjort ett projekt här man sammantunnar lärargröner. Här ungkvarvet blev den nästa läraren och projekt och rättnas rymliga väl och nu spröjer som ett annat börjar i en skola i England men vi löser i England i Reading. Här det brukar det samma konceptet. Här du inte har lyfrige och dangst och alltså ims kommer to have det samman. Och det är ganska näka om vi kunde hugga efter och lasta. Och vi tar en look at var stuttar vi människor så att vi tar för här och så Johan. Ja. Det
Her til dette vi ellesfrøye og naturtøkning og tannveien. Til å si at det bygger atter og at det samme, at klarer man å mekne å skapa, at trivna har gått omkvarve som hever dikt og trygt i flottsjonen, så tårer du eisne bedre å skapa motiverande undervisning, så tårer du å bruka at her tøymannar som til naturtøkning ut i naturen sammen med nærmengen og tårer at gjeva dem oppgaver som avbjørende. Men så kjøtt som trygten ivasom, så helter man å sindre atter som undervisare, trygten må være leie, og tog kanskje man ikke tårer å være noe fjellbrøtter, de avbjørende blir første år. Så det betyr annet det samme, men klarer man til å få en gav flokk, og en gav flokksmentan, så trygg vi eisne, vi klarer å få en negmare skapande og fjellbrøtter undervisning innan 18 naturtøkne, som kommer at skapa en negbedre omkvarve innanfor undervisning av greinene. Ja, takk så for å lukke det sørste vidmærkningen i hessen omfære. Ja, takk for spørningene. Sammen med naturvisen så trykker vi at en stor troplage er at vi har manglet lærere av økene. At vi tar å finne lærere, og nekk fra læreren har kanskje vært mishavner og en skole eller en øke. Men det helt klart at naturvisen til øke har vært nyprioriteret og eier at opprefestast. Det ingen omskyldninger at man ikke skal tåre å fære ut ved nærmengån, eller at det nekra føringer for vi byggva og noen åtja samfunnet. Vi tar vindorsk, vi tar alltid orsk, vi tar alt rundt om oss, så vi kunne påta inn i naturvisen. Så det ikke i hva stod at her eier vi at opprefeste. Da vi snakker om førerska målet, så ingen i at førersk vidskifter og førerska målet skal bære førerska folkeskolen. Skolen skal være førerskon og ta eier begge lærere og ånder å få tog og vidskifter og å kunne slippe et evne mer førestilfær til. Det nekv nytt førestilfær komme, og det fantastisk, og det blir omgående for nekv. Så mer førest og mer naturvisning, ikke om det. Ja, takk for det. Det var det tvær spørninger, men vi får lukke å gå med her til annen omfær. Jeg får fyrbils at takk at jeg for det betyr bestemt ikke at jeg ikke kunne takke over så galt vilje til her stålar og her mikrofoner og alt. Og så får jeg som forelder lukke som jeg spør ja, typer er ikke tikkum, det tikkum tatje som vi gjerne vil hinne opp. Det var lukke som for mye en tøyen kongress. Jeg husker bare selv at jeg en spørning inn som eiter at onker heldet det skal være naturfrøy, onker heldet det skal være førest, onker heldet det skal være utlengsmål. Vi som foreldre det i høyre på tal at onker heldet at bøtten okkara skulle genga langere i skolen, eller skulle genga stittere i skolen. De skiljer lærerne av tøymatal minka rettelig negv, det seneste årene. Så vi da ved inn og at nå så negv for fremman at hvis det var langt til skolen, det kan kanskje onker lykke hos om. Så det var langt til skolen, Ja, vi tok og skiftet flott ut her. Det gikk perfekt, og Rafiljan som folk sier, den samme, men heseferien begynner vi ur hinn enda noen. Frank Jakobsen ur Miflasjonen og Hanna Jensen, Monsa Jakobsen som skilte Hanna Jensen ur Framsøk og Johan Lutzen ur Tjåvelten og Barkas Nilsen ur Nutja Kjolstøre, Rikmur Dam ur Janaflasjonen, Bjørn Kalsø ur Samfellsflasjonen og Ingo Justinsen ur Fakaflasjonen. Velkommen, og vi har sagt på samme måte at de tar en 30 minutter her alai og vatten var her, ja. 30 minutter her alai, og røyne ikke færre fornøyd iver, og så kører vi noe på samme måte, og til det samme galtende til de velkomne å sette spørninger, til de velkomne å gjøre vimerskninger. Så vi begynner i Miflasjonen. Til så, Frank. Takk for det. Jeg får begynne ved å lese noen pøtter som stender hjemmesøgn til Miflasjonen. Her stender med landet at folkeskolen skal gjøre bøtten og målager av menna seg til fralsar, sjølstøver og avbyrdefulle borgere ved nøyere grunnvidan og ved noen sunnen hukkbore.
Folkaskolen, som tilbud til bøtene og en parstøttar oppbehandling, skal ikke denta at fralæreren for fram og nevn samrøye ved foreldrene og ved en greien arbeidarbeide mellom heim og skola. Fralæreren i folkaskolen vil skipa ved utgangsstøy og de anstekke nærmengene, og fralæreren vil tillige mest mulig til støye hvor anstekke nærmenger er. Skiftet fra ansengarstående til skola er samskipast ved en tattere samstarv med lærere og nomsfrøyngar til første skoleåren i baden. Og alt fra lærertilfær eier og mest mulig mån av være av førskolen. Annars så metar vi at folkaskolen er ser tøtninga mykje stående for okra samfunnet, og tog må utbyggvingen, eller folkaskolen rævfestast høgt. Alle avgjører som vi tiknar, da vi kommer synder opp i årene, tar litt grundalær vi lagt i folkaskolen. Om man har en god folkaskole, har man klarer seg vel folkaskolen, så har man en god barlagt vissere for å gjøre, men de som ikke har klaret seg vel folkaskolen har ofte verre ved å klare seg i samfunnet. Så er det øyne tydninger mye at vi prioriterer folkaskolen, at alle nærmengene får mulighet, at vi skaper trivende, og inklusjon mester, at vi tar viring for imenslegene, at alle nærmengar har sunne styrker, at vi ikke fokuserer på at det skal være en boklig forelage, men handelig forelage i lykket tydninger mye som den boklige forelagen. Og trivnaren har stor antydning, til at trivnaren er grundlag for å skapa læring, og tog er det tydninger mye at vi skapa en plattform i skolen her nærmengene for seg tryggar og truvast, så det kunne mennast og at ikke bruke orskene på hvordan skal det klare til, men det kunne bruke orskene på å lære. Annars halte jeg at læreren skal ikke være han som proppar sina vitan i nærmengen, men læreren skal helst skapa et omkvarve her nærmengen færre hod til å lære, til å si at læreren skal være en inspirator som gjør nærmest hod til at leite seg etter vitan og kunning, så han kan få seg sin egne vitan og kan få seg sin egne forleger. At læreren så være en hjelpare og som en veleiere som gjør henne muligheten at holde fram. Jeg har eisen til tydninga mye til å huske om til nærmengar som troble nærmengar, for trobleikar, jeg vil ikke fokusere på den troble nærmengen, men heller fokusere ut, så vi kan sitte haldene og fenge haldemyndene og vite om trobleikene er ærestans enn bedre i nærmengen om det er andre ting som er trobleikar. Tog i ferden? Ja, takk for det. Ja, takk for det. Du skal ha noe. Takk for det. Ja, barnaskolen er grunden under Ødlund skolaskapet. Det kommer kjøpla samt om, og vi tar nekva møyninger om man. Og jeg har opplevd det i min arbeid i skola at foreldre eller tøytninger mye driver med og tar så av det også her i det. De setter hekta Amalia skra, selv om kanskje ikke noe andre gjør det. Og jeg vet hvordan øyelig samfunnet om at akkurat skolaskipan og mine skolaskipan for så vidt øyne skal bringe de unge til at ta arbeid av samfunnet og som vi talte øyne gjennom fralsen førjen. Så jeg tror at øyelig tydninger mye starv som fører fram og læring som fører fram i folkaskolen. Og som Rune var inne i Janne, så halter vi at skolen er en VM-måte. Det krevst at vi får arbeide ved skolaskipan i byggnene, enderskå byggnene. Vi har langt over inn i lærergrønne sammensetningene. Her er alvorlig nekk. Vi kunne tjekkast om og røyne blant samt om. Så det krever sprøye semjer om folkaskolen. Hvordan skiper vi dere skoler? Hvordan arbeider vi? Tøyma til hver omkring inn i Janne. Få vi borsjord, penken og tøymon til som vi vil ha borsjord. Og mange er jo ikke handverkskolist, det rævfest som det skulle, og hvordan vi har samfunnsfrøyene som flere før har vært yngst inn i fremmedstøltene. Kan vi heimspeke? Skal det være en lærergrøn? Skal det være parster av en lærergrøn? Kan vi karrierefage, som er mer vinnerrettet og ut mot arbeidsmarknaden? Kan vi fremmede mål noen? Hvordan spiller til at vi nå ikke legger ui at de ikke skulle lære de, så de kunne få gjøre vidt dem og aminame. Her er også medtallet vi skulle arbeide ved, og naturvisningen var inne her øysene.
Och hvis vi så färre över till jottarna så är det pura grejparna vi att bara vi har köra vidare och vi hesar jottarna så klarar vi det inte affär in och klass i ämnen som är nämnt så vi måste till att arbeta ölla tillvita vi jottarna till Falkaskolan och hur så får vi mest på ur vi skipar någon samstörvon att trycka stöva männing men också en stabil vidskifter vi inte hur hotla för in och kolvälta vi tog för är att det ska täppa undan ta man gerast vid Chile och ta man vara i samstarve vid här folk som void som är utbyggning och rönder och vitan om skolaskap. Och hvis vi så färre in till jottarna så är det också inte att vi tar se att utbyggning är given läraren alltså vad säger det efter utbyggning av imskonslä. Men hvis ikke tøymar og skipane til at de sujane kunne gjøre minne at de gjør det åren, og så får arbeide vi tøy, så får man ikke til, man får ikke nyttene og bors ut investeringen man har gjort. Her er også nækka vi mye etter. Jeg er pura samført om, hvis vi får over til spørningen til Boa, at vi da skulle huske om lærerutbygging skal sies opp til en MA-utbygging jeg skulle ha mer spesialiserte lærere som har en bedre utbygging lett å si i naturtøkene til å fære inn og i hesar her større skoleøyntene her det ikke er sett og vi kunne lese tilmeldene som fyller ikke som er i tilmeldene veldig godt at det ikke er sett vi en skole men det er sett i skola økjen, så vi kunne gagne ut av det, og ut av linjegrønnen som det er utbyggven i. Det er mer reglene, det må hosavne seg om det, om vitene som det hever, og slipper å undervise, og vi må ha en grøyen utbygging av politikk, og en tydelig skipene er ikke fullkommen for en serøkje øyne er hugsa inn alla stedene, og da vi sier inklusjon, så skal det ikke være en fjallsbæring. Så her og med til den kvart arbeider vi kallar lukka som alla pastor, kom og tåse om skolan til et av okkara hjertemann. Ja, takk for det. Johan Lutzen, Ja, god skvall til Sommel, og en annan för tog stack till Heimeskola för att ha skipa för sin tilltäckning heter Harst tilltrångt. Till dagligt är det Buraslimmer i Klaxska kommune och är formar i trivnavnämnden Bödden och Ung och vi har tannämnden har därstonar och frutjarskola och Falkaskola och inte undersar. Kommunerna tackar sig i huvudsaken av karmen kring skolan med en mentamalare tar sig av inmätning så att säga. Det är vi här hese barlast att det sitter vi med neve. Senaste år eller så har vi varit en tillgång att lägga skolan samman i Klaxvik. Och detta har varit en lärarrykt tog. Och i tillgången skipar vi för verkstoven, Hobanka och Fonton som 50 om 130 folk här alla vidkommande pastor och kring skolan kom till årarna. Borster och rikven av ägglöjungen och holöjungen i av Görstmär och i hesar tillgångt är flöjre och i ösnir av brettan och herrekvalt. I atlet tror vi ut i fyrste. Till vi männande läraromkvarv. Som det är nämnt förra kvalt, inklusion och sociala fällskaper har allt större tutning för läring. Kanningar visar att det är ser större tutning att skola bör märka att det är parter av skola fällskapen och ha en åknarkänsla av skola och läring. Här är inte nöktande ögnas att huxa om pråtull och rönder, men ögnas att ha i hoa att han socialt männande och inkluderande parter. Ta i tås av lärare är eisa att PISA, landsrönder, pråtöger och så framvägs har vissar en nylägning av sociala parten av arbetet i en flott. Flockren som är nämningar och lärare var ju stövmätt ut från vidkommande rönden och pråtögen. Men skulle vi göra en vän om att ha framtida borgare i färgen och standa sig i allt och höpe och att ha det väl fyra socialt och fackliga är områdande att styrka om sociala fällskapen. Og en avgjørende løyklod i hesson arbeid har flokkslærere og førlegastovenar ute av skolen. Vi må i hesson i hoa hoksa hvordan vi oppstiger flokkslærere og førlegastover til å ta seg av hese i avbjøring. I halde i øysene at det er tøtning at vi da få et tattere samstarv mellom dærstovenar, Falkaskola og Falkaskola Minam som da er inne her. Så snar vi hoksa ta høyla menneska. Og i mån til undervisningar tilfær er kjøvelsflokkeren pura grøyer. Alt undervisningar tilfær i Falkaskolan det skal være mal, at det skal være føresko.
I halte at flest okkara så nu brosjyrer kommer inn vid posten för skolamaterial och här var allt av dansk. Det är inte nöktant. Och namn spelar en stor löjklod i mån till undervisningar tillfär. Och i mån till nämliga truna till vi tar sig om här kväll. Vi äldre gör ofta av vad är trunar för de unga, men glömmer att upplagda att höra till unga. Ungdomsbyrra i Klaksvik kommune stedfeste at et virke nærmengere har tutning for trunaen til de unge. De unge vil fein være tidsen vi på ra, ta skolaløsland til avgjører som har et landa vi tar gjøre. Og de unge yngste i øsene få bedre rådgivning til at de skulle søke innan imse minnomskolene. Hetta kostar ikke noe penger å fremja. Og i mån til utbygging og etterutbygging av lærere, og her sier Kjøvaldi at vi har en hakre utbygging som skolalærere, da vi tar å sette stånd, og vi har etterutbyggingar av fraskaparsetsen til hever Kjøvaldslokkene haft av tinge, her fralån læreren være i nomsvisende, her lærere, pedagoger og minnomskolelærere kommer å være sammen, og det er viktig at vi tok seg samband om føreska løsner. Hetta må vi løse sammen. Takk for det. Barer Kastnelsen ur Nuttjon Kjolstøyre, ikke sant? Ja, takk. Ja, vel en nytt Kjolstøyre. Jeg vil ikke vite at det skal spentas, du vet ikke at lærerne sier alt det. Her er nekko lærere, skal det ikke ventas, er det rett? Ok. Nei, takk for takk og nerver, men jeg arbeider innenfor underløyve, jeg ikke, så sier jeg, vel bevandret i folkeskolen på enda måten. Men jeg samtidig så bordaslimer i Rona kommune, og her i side som formar sosialnevnt. Det så ansingar og ikke folkeskolen endelig, men jeg synder her man snusa til. Til at være politikere, det handler i større mån om at sette seg noen mål og tåre å fylle dem. Tåre at jeg avgjører som her og nå kunne møte motstøven, men som samståndes pågjør møte i iverordene og lengsikta og visjonene. Hva skal så visjonen være for dere folkeskola? I at man ikke bruker noen år om hvordan tøtninger mye til dere folkeskola for dere samfunnet, til å munne være underforstående. Så i folkeskolen ser vi foreldre opplæringen kjølt grunnleie under hver menning av dere unge borgere. Jeg ferdig på til visjonene som øyre at være grunnleie for politiske arbeid innan het øke de neste 4 årene. Og visjonen vi skulle ha en folkeskola som fullt av hatt vi folkeskolene i okra Grannavond. Hver vi så det, om vi sammenlukner noen vi okra Grannavond? Og her nok det eneste sammenlukninger grunnleie PISA-kanningene. Det ikke som nevnt PISA-kanningene. Og selv om vi av vi oppe med støyen til okra Grannavond, så vi til å være fremvis nyest av listene, og ut til nyeste triingen om vi sammenlukner noen vi og OECD-lån. Så det som sier at PISA burde være avskaffet. Vi kommer til å ikke utan om at PISA-kanningen viser noen vannsson. Korsene gjør og et grøtt fingerpøyk om hver vi støtt, da talene om lesing, støttfrøye og nottervisning. Hette også nækka som fytler nækka middelforeldre som omvokser at flytta til forrige. Jeg melder til at vi setter oss her som en visjon, og så underbygger vi noen utørselig målsetning og fire, hvordan vi røkker okkara visjon. Og her skal jeg nevne trodde målsetninger. Vi må minke om skoleøntene og styrke om det her som etter. Øynens 6% av skoleøntene i Danmark har et nærmengatel som under 100 nærmengar. Og i Färjön det 6,5% av skolen vi under 100 nærmengar. Vi har tog affæra fra at det har holdt kjølstøver skoler til at det har dømst 12 skoleønter. Det er ikke her sagt at vi øyne skulle ha 12 skoler etter, men at skolene som hører til øyne øynt vil ha rikner som en øynt. Vi har sånn færa vi fra at det har nekker lærere som i dag skulle være generalister, ja. Det vil si doa og syndere av etlån, til at gjeva ta mulighet til at bli spesialister og sin øke og være brukter rundt omkring i skolen. Den neste målsetningen
styrkja fyrirbyggingararbeidet ved at mennene samarbeid med den sernam, nomsfrøylig rådgjøringsna og anskarstånden. Ja, tog nok færen. Og det tredje at misavna KT-supportene, det helt ikke noe som vi da snakker snakke om, men vi kan komme atter til det. Som Obama sier, yes we can. Jeg trykker vi oss når vi av oss og atøkken skulle få folkeskolen å fungere enn bedre. Her ber jeg lærere og nærmengar skulle trøyvast og mennast. Takk for det. Ja, takk for det. Vi har lukket tro i stort opplegg etter her, så få at det året til som sitter brennende inne ved nekkvående spørnegånd, Rikmor Dam og Janne Førsten. Kjørsal? Takk for det. Ja, det var egentlig avhåverst at vi løg av, og jeg får eisen at nå det høver til å takke Fjelland heim og skole for dette fralukket tiltak. Og jeg hadde jeg vet alt kunne feknast om at folkeskolen kommer av brettan og i velstrøynen, og det bare avhåverst og eisen tiltrångt. Da jeg sitter her og løg av, så husker jeg om mine 15 år gamle døtter som nok ikke ferdig sång. Hun ligger nok i synar sång ved en iPad fra kommunskolen og surfer rundt av neten ensammelt og hugger seg og chattar av sin vinkåner om hva det skal gjøre og hva det hendt i festivalen og som der vi er sommer. Og jeg håper ikke at hun får inn av alle de skyene som kunne skapa så store ofri og øtta i henne unga liv. De vet ikke om hun er noe sterk, om hun hever den personlige måten og meina som skal til for at roma til hyper-iverkompleksa verleggene som okkara bøtten og unge vil bjåa i det. Jeg vet ikke hvordan hun teker det, og jeg håper at hun hever en nødgjende flokk som hun fer, og som nå sommerferien er liv i det, som teker støy ut i verleggene som er i det. Og jeg halde jeg vidt som land og en vær som er så stor brøyting som verden er i det. Jeg var egentlig tørst for å si hva for faglige forlegger skulle bøttene hava til det for ur skolen. Men vi skulle brinja deg til å være heil menneske som mekna at agera og reagera og at håndheva den verleggen som er og sortera og være kritisk overfor de inntrykkene som kommer utenfra. Til at det var en personlig styrke i det, halde er en av de aller fremste forleggene vi skulle gjøre akkurat bøtten. Det er livet en samfunn hver dag for kanskje vøkkestove og badnager, og i skola, frutjørskola, og til ikke vidt her heima som er de primære sosialiseringsfaktorene, til lykene jeg samfunnet utenom, til skolen, til vindfølsene, men til eisene allheimeren. Så helt det var så avhåverst, Jan, i høyre spørningen, hva er det for hvordan skulle vi bringe okkara bøtt til vitene samfunnet? Og i en skola som vi jo ødt vita er bygd opp etter karmen, og onker nevnte våpne uten en Jan, men han stever fra utenfor samfunnet. Og det som vi gjør på en eneste det er å lappe på den karmen som er om skolen. At vi tar 45 timer, kanskje hvis vi er ordentlig kreative så ferdig opp og ha annan timer. Og vi tar framvis flokker, og hvis det ikke er enkelte flokker, så er det dobbelt flokker. Og hver ideen lukker som å være at alle bøtten i førjen hava okkurs talent som vi skulle lære at gagnøyta og gjøre dem suksessopplevelser så at de tårer å fære under til tingene som eisen er trobol. Det krever at vi tar veldig nærmengalige undervisning. Det krever at vi tårer å sette penger og forlegger av til inklusjon. Og i løtene er det og møtelige nekvatheim som til dem har serundervisning som ikke engang har forlegger til det. Hva er det å bjøre kanskje teim som har til største avbjørngene? At de har folk seg alle dagen som ikke har forlegger til det. Hvordan skal det ta være? Er det så ikke løy? Er det ikke løy at denne talvan som heim og skole leier ut av neti og djar, at hun eksplosivt vekser med bøttene som har tørv, og en eller øren tilbøy enn det som vi kunne bjøve i tog karmen som eide folkeskolen. Jeg halte disse tølene til tala for seg at vi gjør det nekk godt, men vi kunne gjøre rævla nekk bedre. Til tale av bøttene som hava en særlig tørv er så mye høyt og til hakka så mye nekk til siste årene at vi nøyast eisen hittar på hva er det for mennesker som skulle komme ut ur skolen. Ja, kom til. Ja, takk.
Ja, tack för det. Så är det Björn Karlsson som ska se sina mission om skolan om eller 5 år. Ja, god kväll. Ups. Ja, og god kveld alle sammen, og takk for at jeg tar kjøpet 4 i sånn her tiltaksene. Kanskje ståttlegger börjar vi nevnt at det kanskje ikke omtalt at som jeg vel har blivit sinter schizofren i mån til hva en flokk det hører til disse velplakatene som vi kører fram vi tar vi kommer nåran etter hva morgen det er så store at hadde fytlist av ødel muligene så man aner ikke hva ja men det som øyla tøtninga mitt, jeg øyla glad for å høre til året i kveld, jeg halte vi ser positivt. Det vil si at de aller fleste halte vi har en rymlig gåan skola, en gåan skola i fargen, men skolen stender ikke i sted, han er alltid affær, og tog skal man hos en arbeid, man arbeider i folkeskolen, alle togene har vi hoa at hoksa fram etter og menna skolan. Det sier seg selv, og okkar ikke i sambandsflotjen i alle føren, det er mivvist av menna skolan til en skola i Hamsflotje. Det har vært mange først fram at skolen sleppt opp av fjall, så gærlig det, høres alt ikke, og hjertanen også hakka til folkeskolen, disse her sørste 4 årene, og takker vi til deres folkeskolen sernam og stod til lese og skrive veik, så hjertanen hakka vi 23 millioner i disse periodene, og egentlig størst frambrott hadde jeg selv som hent i sin tøyarskolen til har vi da sett forlegast over stånd, vi ser ut på noen lærere, og også gjøtta tøymar til arbeid som får fram av forlegastånd. Og forlegastånd her skulle være vi til at menna ta nærmenga det i undervisningsna, bare til sterskar, altså nå sier jeg i gasseien, sterskar og voika nærmengar, og alle tar som ligger her i midtelen. Til jeg ser at høyningar mye at ødel får avbjørngar i folkeskolen. Altså, vi har også rævfest sernam, vi salarfrøying til dømes, så at til å komme til salarfrøying og til ekløying, det teker nekst ikke tog, bojetøyen har vært oppe i 2-3 år, til stikter vi nere 6 til 3 måneder, og vi har også kjipet for nekvån etter utbyggingen, årblinda lærere, serlærere, støttfrøy, vedløyere, være oppe under nå, og så videre. Og vi har finnet en nødja teltetale og en årabanka, årabøker til ødel, avkjøpes i ødelen heimen, og vi har også sett penger til at framløye føres tilferd til talskilt og milaner. Og vi har også megna kjølt om Karmaner har vært trådgjørt økt virksomhet i folkeskolen, og vi har gjort tøymer til foreleggastående, som vi nevnte. Vi har bøtt omstående til svimjing i skolen for at hakka støye og at bøtt tryktene. Og vi har lagt tøymer av tre til fremmedstoltene til evnafrøye. Og så transportningen her ser ut på når lærere skulle køre midten skoler, for at til dømes foreleggastående øyne kan virke ut i småskolen, øyne løster. Så det er veldig støvut nekvgjørst. Jeg kunne nevnt en rikvig træt, men det som øyelige tøytninger mye, det at vi, alle tøyner som i begynnelsen sier, hittar fram etter, og i kommande skøye, øyne arbeider vi ved at mennaskolen, og med en rektland skal være at vi litt at inklusjon, og mennande undervisning til ødel, oansa forlagar. Vi skulle hava tar handaliv og kreative lærergrønene som akkurat vil inn i Møyra vi og i undervisningsene som holdt, og rørsla og utrådter skal være en pastor av gjerande stenen, og så skulle vi også tåre at hitje etter lærere utbyggvinsene, bæge sånne at starvsvenningen vil langt, at han før skal være styrst, holdt litt av træt, og at etterjobbingar av læreren framholdende være hautar i hoa, etter en iverskipare atlan, og det kan vel være at vi skulle også tåre at teka lærere inn etter hvert har atlan undervisa og ut at det kommer ut at så er vi mangler sånne lærere til naturlovisen i fagene. Vi må også anse etter at vi ikke gjør så nekva det samme ut av så med lærergrønn til dem som måtte vi sitter og tolka det samme i danskon og føreskon og enskon og tyskon og så videre. Så skulle tåre at gjøre det sånn at vi lærer tingene trygt og fordøyla sol og vind i mån til lærergrønnerne så skila godt og skimsamt som gjør det. Takk for.
Problemet är det var Björn att vi får nekva rape av Arne. Det tog du inte något jag kommer. Det är problemet att man sitter. Ja, så var det senast upplägg och så hoppas vi att få några spurningar ur salmen. Ja, tack för det. Ska du skunta mig så att det släpper till åren här ute. Inklusive sändning kommer från Folkaflösningen utbyggning som 20-årsfröjningar och hälsefröjningar. Och mycket ätligt till Folkaskolan bäst om föräldrar, men jag har även arbetat som hälsefröjningar av Folkaskolan och av friskolan. Jag har alltid att ett av tuttingar mesta som jag spyr om det att det kvärt det för Folkaskolan och att bötterna var bruk för jag menar att det är till det samhället så läsnar som det ser ut i det. Vi kunde som vuxna ha en fullskott och tankar om vad det är gott och inte, men vi eier takka støy og i battene. Lykke mye om til innhold av tøymer vi tar, eller hva det eller bygnaderbrøydinger, så det battene som eier i midtdøble. Folkaskolen hever øyne hva tøya, fire okra bøtt. Det brinnende til utbygging, til vitan. Vitan gjør som jeg sagt seg valgt, og hun gjør reisende vokster. Og i europeiske landene, det da som man øyne om skole og utbygging. Til utbygging en leid at de unge borster ut til deres fadergrav. Så det ikke åttan tøtning at vi skulle ræfeste utbygging. Etter seneste samgangsgreie så har man sett øyne fokus og happing til å gjøre kanninger, og det viser at det er øyne bøtt som ikke trøyves i akkurat skolen. Det er noe som vi som helsefrøyngar mestrer øyne til. Vi bruker oss i andre og tog på bøtt som har særlig en tørv og en eller annen hatt, og det gjør akkurat lærere reisende. Lærere skulle slippe å være lærere til akkurat mål, og tog eier vi eisen å ståle under til stålene til kjipene som til å være sernånsfrøyen, til å være helsefrøyngar, og annars så kunne hjelpe til vi trunene. Vi eier ræfest at trunene var avtøk i skolen, men vi må ikke glemme at bøttene i her for å lære og nemme seg utbygging. Ja, men takk for det. Takk for det. Ja. Så fikk vi etter spennende opplegg om hva politiske flokkene halte og sørge for seg frem etter, og så kommer noen spørninger. Ja. Ja, god kveld. Solves Nålsø. Takk for spennende framløver. Det nevnt øyelig ofte om innehald i skolen og til inklusjon og happing og alt det, og selvvann det skal det fylle nekv. Men til eisen nevnt nægraferer om det her at ledja skolen og færre ender, og jeg sagt at kanskje flere kommer mer inn til at man tar seg om å ledja til færre ender, kanskje omsetninger lia, men de tar seg ikke om de smarte bygdaskolene her til dømes. Vi har øyelig nekvar, nevnte Barakas Nilsen her, vi har øyelig nekvar luttla skolar i färgen. Vi ödlun tar med stora verskattlan och ödlun tog stora åren som var brukt. Så gör det för det att det kanske inte är en framtid för små skolar i färgen, men man helt färre att få färre och större skolar. Jag var inte med att börja mikrofonen stod. Ja, börja lyssna där. Ja, att lucka för några spurningar vi har. Vi att först lucka nu nämnt de små skolor där det skulle skulda med att tälja att det alltid här 16 skolor för som har under 30 nämningar. Men det är alltså från Hagstånd i fjör. Nu vet jag inte hur skolan som gynnar häst för. Så vi skulle uppåt dubbelt av vi kommer 100 som blir nämnt för. Ja, det så. Signy Hermansen, lärare till Lannese. Arnsens spurning, så bare si at våre lærere i det ordentlig godt. Folkaskolen god, men vi vil bare ha en bedre. Sitter støren her på høsten. Henne sa til Arne, og til som man sitter her, det sier at alle sier fagene og alt som vi vil ha innen folkaskolen, vi vil ha det kreative breitnar, og vi vil ha vinnene inn i folkaskolen, vi vil ha alle sier fagene. Og jeg var som lærere, og det sier også til at man er ferdig nye, men jeg var som lærere at kvendt jeg er ferdig arbeids, så ligger også land. Jeg også bare, hver skulle alle fagene inn, hver fag skal jeg og tøymatalvene hvis det skal inn. Jeg er enig at alle fagene skulle inn. Så er det kanskje så jeg skulle sette noen spørsmål.
Skal det være så at Lorsland og læreren sammen med nomsfrøringen langt av battene for skolen legger han atlan for nærmingen og battene. Ganske så at det er 5 som vil at han veien fiskeløyene på en veien, og det er ganske 3 ånder som vil at han legger løyene, og man kan gjøre folkeskolen så åpne så at alle passer inn. Annars må jeg lykke vi med det som Frank sier. Om man ikke klarer seg vel i folkeskolen, så kan man godt klare seg vel i samfunnet. Ja, takk for det, Sarah Haverst, og Annika Tøver, og kan spørre klar i resten. Her, ja, til så. Ja, god dag, eller god kveld. Jeg heter Erika Heifield, og jeg starter til Setren. Det er Haverst å høre de imenske innleggene, og vi sitter her som voksenfolk, som lærere, som foreldre og AHI, som er samfunnet, som kvente at jeg avgjør 4 og vekkene på øten, vi vil ha dem det beste, og vi taler om vite hva det er best for deg. Men særlig han er at vi først, det store valget vi har, egentlig iver en valgt samfunnsbøl, vi først avleggen han at vi tar så mye nekvar avgjører, at vi først så glemmer vi at velja taka bøttene vi inn og løsner. Og onker har nevnt ungdomsråd og så framveis, og det er alt godt vi tog, men det er ikke nok. Vi må tåsa vi bøttene, og høyre bøttene, de som brukere i skolen. Og det er alltid vi som samfunnet gjør alt for lytte av. Og i Bretlandet man for nekmar iver ved at spyrja bøtten om tilrås, og i alle mødene reformen, og alle ting som skulle gjøres i skolen, om tarra input og en nivå som passer til tarra menningarstig. Og hvis jeg lykker kan nevne at grein 2.12 og i badneratten da sagt man sier just det, at vi skulle høre bøten og malen som vi vil ikke til. Og til sjaldan i høyre bøten har nevnt at ikke. Så det som jeg vil spørre om hvordan vi systematisk kunne få bøten vi og i løsningen. Til dømes eisene tar jeg hukse om avgjør som tekner imot til det fysiske karmer i skolen. Da jeg hittar til skolen så tar jeg ofte at her har bøten ikke vært etterspurt om hvordan de bruker en skole. Til dømes sier arbeidsetterlitet til at du kan ikke sitte vidt et arbeidsplass, arbeidsgiverbord og etter til medpakker, men til leie for bøttene. Så hvordan kunne vi få inn i skoleskipene røttene til bøttene? Ja. Så jeg har jo en troje listan, så skal du ta her først? Ja, vi tar alle ikke først, så hvis ikke tar akkurat han med Trimons høyre akkurat vidt det øvne vi da har fremme, det var ikke om dere sier, nei, det synes jeg ikke. Ja, så får jeg til målagene her, for jeg vil at det har vært nekvar, det tror ikke spennende oppspurninger reisende. Ja, du forløy vi først. Skulle vi bare si at vi tar at alle veien? Det ser så ut, da. Vi tar at det har stått alle veien. Jeg tror ikke avhørspurninger, ikke så? Ja, vi begynner bare her. Hvis vi tar det siste først, så er det absolutt at man skal høre bøttene. Vi burde sette oss ned og lykke som tåsesyndrom, hvordan det kan gjøres, om det skal være vi nærmere raven og takke tatt samstarv til et eller annet, men det er absolutt et godt hoskudd. Bøtten vet godt hva det er bruk for det, de unge vet godt hva de vilja og hva det er godt for dem, og det eier vi til lyst etter som vaksen. Hvis vi tar sammenlegging av skolen, så sørger vi at trenden det er at man legger skoler sammen. Det er gjørst i Klaksvik, det er gjørst i Havn, akkurat nå i Sundaland legger man flere skoler sammen. Og det gjør vi 4 måneder, absolutt. Det gjør vi større velmøvleggere til bøttene, det gjør vi større fjellbrøttene, og større møvleggere til nekvom bøttene for en sosial fellesskap som eisen er vidt til å menne det. Det er jo her for å mennes faglige, personlige og sosialt. Da det er sagt, så halte jeg eisen jeg vet eie at også om at vi til førjen er jo et ødjaland. Vi tar noen geografiske avbjørnger som gjør at det kanskje ikke alltid blir til å legge alle skoler sammen. Hvis man til dømes teker ut av kallsøtene ut av utødjander, så er det her bøttene i smarre flokkene som ikke endelig skulle prefereres ved skip i øren kvente. Og det er en avbjørng vi øye at det kan til dere. Ja.
Jeg kommer selv av bygd. Jeg gikk selv en liten bygdaskola. Jeg tror nesten å si at det første 3 årene hver vik. Så det sier kanskje ikke lyd. Det sier alt. Så det var fantastisk å få i en hele vik, det kan jeg si det. Det så det. Så flott jeg til en skola i Klaksvik som var over 1000 nærmere sammenlagt og så egentlig han bytte runter, så gikk jeg en skola og vi om det 500 nærmere, og så er vi undervås selv i en skola om 300 nærmere gått her. Jeg halte selv ikke støtten av skolan alt er avgjørende. Det mer innehalt og falskene og det som utenom skolan, som avgjør om skolan går det ikke. Men här är inte sagt att man inte kan samstarva och bruka orskarna och så där så ser ut på när lärare kunde arbeta om skolan och annat. Så jag hade visst huxa tanve. Iver en kamp att säga att en bygda skola ska avtakas tog att så får vi en bättre skola för en till där röjna tvass. Okej. Ja, så var det hit. Flera lärargrönar hur ska det alltså hur ska det här till transportningen har alltid otroligt relevanter här har alltid det området att också vi inte gör det samma och i alla lärargrönar tar målsligt till dömes för jag kunna vinna terräng här och tar vi också kreativa lärargrönar och tar vi också och i verksamheten och Anna och han är skolist så är det inte nej att alltid själv alltid att också om att det ska så snägga timmar sättas det akkurat till det här men när man brukar det och i undervisningen och i de lärargrönen här dropplagt ja det var så näka att tog och så halt jag själv ösnä att han vi tar just öland vi så ända första pisa kan inte att styrst läsningsna och tamparsten till öla tutningar mycket till mal är grundläggande men vi ösnä tåra för i ta naturvisna det styrsta tamparsten ösn. Och så var det här vi att bötterna skulle vara hårt till ju fullkomliga samtro. Vi då alltid att spyrja bötterna och lusta efter torra ingenjörsnö och en förskon gå om folkskolan till upplagt. Och halta till att det var just näga vi tjänsans förarne. Ja, jag nu ska ju repa men det är lärare gör ju ölen. Nej, det var också det var faktiskt last som är mentor. Och tar vi ett arbete vi att projekt brödningar skolan så var ungen brödning gjort utan man först hur sport överande pastor. Till mål där man ger för lite vi att spela närmare själva men vi lustar efter tajmen och till jaunan att det tar sig vi ungfolk. Ja tack. Och vi får några vi mer ska hämta in. Vi blir det kommer göra sin till shut out i närspårningar roten. Små skolor eller stora skolor ja det är nog inte alltid stötten men det är nog innehållet som är större tutning. Självande ska man samstarva i Anton och till att det har lagt upp till och det trycker jag är samt om. För somma närmingar kan det vara en firmånad man är en luttlonsdag där det inte är för nek intryck och för era närmingar kan det kanske vara bättre över en stor stad. Men helst samman om till att man samstarvar och man får utnyttja det här ja, och en liten samfällig avmarska kräfterna som vi har förläggar men eisne vi hölon och ser hölon ta kanst du sjå att bjöa en större vifte av välfärd fram du kan bjöa flera sky och du hade också intressant eisne och en sån årsskifte som snurrar sig om hur ska skolan se ut om 5 år kanske eisne långt fram tydna man kanske inte huxa så nek fag men man huxa mer i modulon och i skyn man kan se om nu har vi ett bokmanta sky och första det är för 8:e flock eller vi har projekter och vi har fullkommande utan från in i skolan eisne och mera samstarbe vi hemmene och vi vinner utanför skolan och så är det så att det som en firmon vi tar med lösning som ju är ju det att man kan sitta ut och man kan sitta ut i en liten skola och lika vara part av en större fällskap utnyttja och eller gagna att här möjligheten är bättre så jag hade inte skulle hitta så där efter tvåmon och helt inte där efter skola stöd men hur så kunde vi samstarva samskifta och på tandmatan få gagna resurserna månande bättre till det inte i vad man kan. Eisen umåntligt tvärfaglighet till eisen krav och nu tror ni att fagböcker klara att samstarva och till eisen när man kan göra bara vi samstars anton. Mot till onkrarna och hinspårning nu folk är ju chapat någon jag vet ju gärna för som vi skjuter så inte upp och ta Janla säger eisen att nämgar av en kraft i skolan till att stäa börja men man kunde ju eisen man har ju några kommunen valt äldre man har ungdomsra här i Torsna kommun i eisen man säger att ja men en höringspastor till uppskott som snickas ju på till är barnara
det är upplagt. Och det kunde ju vara en nämngarras-organisation som man känner från Öron London att nämngarraen är skipa i en paraplyorganisation. Den tredje spurningen, hva for fag skal ut og hva skal inn, og så framvis, jeg halde at jeg sværer løsninger på at jeg eisner det her vi, at det er kanskje ikke så nøyt i framtiden, jeg husker sånn fag med meira og i halden, hva er det for ja, det kommer startspølkar inn, det kommer kompleksiteter inn og avbjørnger som kanskje ikke er så aktuelle eller vård at fagene blir oppfunnet for 100-200 år siden, at man husker ørvise mot prosjekter og temaer og mater at skipa skolan oppe. Alltså nu för jag brukar mikrofonen här faktiskt att tryppa vi får spårning gå kunde ge kött där. Ja, kött där. Jag vet. Det som jag alltid det är långre alltid. Men det är spännande. Jag går nog att stäva för tid för så med alla trötta spårningar att köra på. Är vi får några spårningar och sen som man kan ta vi. Ja. Så jag utbyta samman. Nej. Jag ska räna göra kött. Anna Maria Reiner Jensen. Og først så vil jeg ha en immersing til mat og gitt til sikkert eisene. Jeg halte at en parstad til tørven vi søtter namnspreng i skolen kommer av tog at noen ekve namnsprenger er ikke i badnekarsøkene. En baden som ikke har vært tannlakna til 15 for en stor antørv ta. Men det er veldig at vi opp så fyrbyrger vi den avsammen. Så det er veldig tørv først å møte om tørven i skolen for en badnekarsøkene er fullt av namnsprøyngon. Hatta var bara det första. Och så vill jag säga till politiker som gärna vill jag söka till att ha verkskattlarna stora undervisning att ta vante för det blir i flattest dynamiken i film så att han som Dora klippa fram någon som klipper det han som Dora skriva före som skriver och så vidare. Det skulle lära handverk i öllom fagon och det kan föra flackor och bruka det till allt möjligt. Det var rätt. Det kommer. Ja, och så är det glädjligt att alla politiker inser, eller jag hörde inte samma som Björn. Jag hörde att målsliga ökar 9 point. Jag hörde att natur och ökar det är inte något det man männas nekvar för mera och vi vet att det handlar i lärarna är simpelt försömtar. Så nej, vi har inte en god skola eller vi har inte goda omstöver. Vi har allmänliga kompetent böd. Föräldrar och eisene. Vi har rasande donaliga lärare och lärare. Vi manglar timmar och pengar. Allt rätt så är det Björn, ordentligt kött. Ja. Björn, alls andra för timmar som tittar på ansett 8:e floskor ska ha mer nu. Betyder fors eller gott och väl fors undervisningar timmar i åkara skola mer än i fjör. Vi har inte finns större timmar i åttan. Vi tar föräldrarna är att bara 3 för flockor släpper sig till skola. Det är sociala som ska vi ska ta ner vid trivna inom. Vi tar föräldrarna är att mätpausen vi ansänker 5 minuter. Vad säger Ja, vi får några fler spurningar. Ja, jag heter Katrin Dagbergsfatter. Jag är lärare här i skolan av Flöton och sitter i en skolastyrelse och är förälder så det är nekvar hattar. Men jag spyr nettopp om att det blir trivna i någon som öll snack om som är så helt otroliga tydningar med till området. Jag tycker att det är visvita att lorsta väl efter bötten så att vi inte skår ner och tömma till någon till sättskolor. Själv har jag också i flockslärare i en 3 flotcha att jag för sättsskola kvarstar tog att det är så omedliga områden för bötterna att släppa runt i färgen och sucha och få några felaks upplevelser utan att det kostar så mycket. Man pjörsar för att land och röjt runt. Man kan vara i färgen. Jag har aldrig omedliga hostöjt att höra att det är skår ner och akkurat hur kontoin. Självt om jag vet att nekvar bättre är i hemma så har alltid akkurat hatt vi sett skola alltid borde vara bröjt beina vägen. Tog att bötterna för att lust ett tajmon tog det sociala som man vinner och trivna som man får på sig är helt omedliga gåvor nettopp på köken
Säterskolan. Ja, så jeg håper at jeg har vært tid til ettertekter. Det er veldig røpt for skov om det flere fer. Og trøneren er så områdende. Hvis jeg skulle lære, bare bøtten særlig om tørvi og bøtten flest, tog jeg vi kunne eisen skapa bøtten som hever særlig om tørv, hvis vi ikke har en omfønnende og gående pedagogikk som hokser om alt menneske og ikke bare fagligt. Takk for. Jeg sa ikke. Ikke. Hei, takk. Hei. Takk for å være fremløver. Magne og lesene. Jeg kom fra Estskolen. Storsommer her. Det vi har spyrt av bøttene. Her har vi da gjort sånne spørsmål. Han kan ikke bøttene av Estskolen. Her har vi spurt og direkte. Han har spørsmål eller direkte. Med en annen om happing. Og det som jeg husker om å løse det er vi at nå er det politikere og tilfællet sitt lopp og nevnt vi at man kan si 12 var langt ut. Jeg har bare sagt at 14% av bøttene vil happa og det så vi ikke hese kanningene og det mest heller ikke å snakke om det i skolen at det er 14%. På samme måte har vi tøyma til noen som vi har sagt nå at man får færre og færre tøymer til førest og etter målet. Og det var døtteren som var for i første flokk for 20 år siden. Da var det 18 timer i første flokk. Og i der er det 23. Og det kommer flere timer i førskolen og i støttfrøy. Så at man skal lukke passe løsninger på hver man kommer ut vi alltid som politikere. Hver man får, som man sier, oppa vel til. Kanskje kan det løsninger bare etter. Og annars er det lastet til spørningen. Vi sitter kanskje som foreldre og synder confused, og så er det virkelig færre timer, og jeg har vært på under noen liv tutsjenda, så har vi lagt ned til 4 nå, og vi har mest en hakkan i timer, og ikke en lakkan. Så det var bare det. Så spørningen, nå er det kommet spørningen. Det er at folkeskolen, og nevnte til at det var viktig å holde til kanninger, Eva, altså danska evalueringsinstituttet gjør en større kanning om folkeskolen, og det viser seg at han nye ræfester vinner utbygninger. At folkeskolen dår ytla at veløya mot til vinnene, og det er kanskje ikke så løye da man husker om at lærere kommer jo alle fra lærerskolen som Arne her og Gintja og studenteskolen. Det var 8 kritikkpunkt, det kan finne å lese det. Men jeg husker hver spår hva det var tid med mån til vinne oppbyggingene og folkeskolen. Ja. Takk for det. Hva sier du? Har du flere spørninger her? Jeg vet det rekker hvis du må si også. Skal si at det er den største spørningen nå. Jeg vet at onker Atlas skal være Sore Smørle. Ja, det er akkurat det. Rekve, det ser ut til at du gjørst Lukas. Rekve har største spørning. Og gjørst Lukas Kjøtt er som Adeline. Jeg hører ikke. Jeg har sitt underslig, jeg arbeider, jeg tror ikke si at han nesten ser noe. Men lojalitet for ser det, for jeg ikke utdannet meg om seg. Men jeg har utdannet en riktig lærer, pedagog, som sin lærer jeg høres på panelen, bagepanelen og ned. Vi landet på Gjøten forrest. Jeg var ikke om det er rås. Det som undrer meg litt sin, det er det uihaltende snakke, så rik må røse være. Om hver jeg fyrt er det nytt problem, skal man ikke nødt til lærergreier inn. På enda måte kommer bøtten ikke ikke 40 timer skole om døgn. Og det er slett sånn at vi kunne også. Nå vet jeg godt hvordan vi blir også. Vi blir skøytet til grannen tjokken. Det som Jasper kallet er utsord. Her er man akkurat innført en skole, bøtten og nærmere skole. Det er ikke døgndriftsskole. Og han er mildt sagt et besetningseksperiment. Jeg også sier at ønsken vokser til at jeg sjekker rett og tog at utenfor det var nok ikke det ønskeskap oppnå utenfor, men utenfor samfunnet som har skapt av skolen. Men det er så lett kjemper. Vi er en postmoderne i samfunnet, så krever nok helt annet. Men jeg hører på panelet, beipanelen til også skolen, helt utrolig tradisjonelt. Jeg skal ikke fruttale om PISA-kanningene her. Det er mer eller mindre ålutdan. Men det landet som vi har haft best utstyr, Finland, har jo samstånd slags tøymet det. Så det er altså ikke tærlige tøymon som gjør det. Men, testament sagt, det
första läge i år bröter alla skolskiparna fundamentalt. Självt att klara sig bäst väg. Badnager, skola och mina. Och när vi lyckas nämna mina. Jag vet inte vad det senast. Det att jag smittar rest av det. Jag kan lyssna lokala för mina objekt. Jag har allt som en löjve blev så kälkav. Jag är så styrnar. Fagorienterar och människans lov som lov för mina omfölj. Jag har sagt det i fjör. Typ bättre vet jag att lärarna mina med skilafall. Så där läser han och arbetar som man ska göra. Ja, tack för det. Jag hade det är ordentligt exponeringar efter. Jag vet inte ordentligt hur vi gör att släppa ut årarna kväll. Nej, det gör det faktiskt inte. Vi må lycka lova sin trimon som fyra faktiskt som vi nog så kvastliga brot vi av och till gärna be om att göra så det chatta out till andra gärna väl spårningar så nu att alla har fått det. Vi gör så. Ja, det blev och det behöver sig att svära på alla spårningar. Du kan ganska ta där som betyder mest för dig. En spårning var att vi truna att det är något som vi må upprepa och det är fullt under då. Gust German så där. Här kom igen när vi färre Anton och i halt att och det har vi inte sagt att vi skulle ha färre skolor. Det vill på en säga. Vi skulle ha färre Anton och här vi får vi några lärare som släpper från att vara allt för generalistiska tar släppa att ha sina särfröje och kunna kanske färdas runt i skolor och bruka det som det kunde. Och ett annat som kan vara öliga stressande för några skolor nu snackar om nu är det ganska taskmässigt för de mindre skolorna. Det är det här vi KT att ta ett halvdans ryckar så är det öliga stressande för läraren. Och här skiljer sig att vi stadväck har nu är det var ju inte alla skolorna men vi stadväck har tälter som är lika som så här stand-alone tältnar. Ta jag mötte upp i en nu arbetar i Bank Nordic några. Ta jag mötte upp på morgonen så startade jag tältna som här och det var inte en stor harddiskor, det var en pickalot till harddiskor i stöd av en mäpacka. Men harddiskren gav mig utgång till en server som stod i chattläraren som blev omsiden av någon servering. Det vill säga att jag som startsfolk har inte behov för att veta en rik om antivirusprogrammer och Word och korsa sådant. Allt rikar bara som det skuld. Det kunde man ösn inför i skolan. Nu har vi snackat om att jottan ska upp. Jag hade vi skulle ösn hit efter hur kunde vi bruka tar pengarna så vi har nekv effektivare och nekv bättre. Tack för det. Ja. Vi tackar bara hälften av utskottet Bank Nordic så har rattlat där. Ja, jag är öliga fin om att höra att ta sociala till sån här ute i salen. Jag husker att inslöjningen till Katrin och Erik tejpade öliga väl, lust öliga väl, det som jag rönt att säga och börja vi. Hetta vi att höra bötterna. Att sucha i egen i Adamon tai vi chipa för ungdomsböra i Klaxvik att sucha att gå snägt till mentest tai följde till att det var virt och hårt det var förnöjelse sucha och till anchivas då att hatt här några så vid att förfölja möra innanför folkhögskolan. Och i mån till att här vi truna inom att som Katrin var inne att säterskolor. Vi till döms i Norrköping här är några fler skolor som stannar här är inte några nämningar men detta vi att ha att hinna flockan kunde komma ut att uppleva bygdamentan efter hånden till det största virus i Självån och detta vi om bygda skolan skulle nyläggas. Här halt jag att det ska till inte ta viktiga och i snärt är halt att bygda skolan har så plats nettopp vi att få kanske nämningar i bojen till att sucha sig bygda mentarna och så att lucka lägga till att här som Boy Beck tar sig om drömmar börjar vi att här huxar det att noktervist dolt och utrott och mätver utbyggningar av midnam och touchande och här är halvsäkert några granskningar här är granskningar finns det så här är halvsäkert ett potential som vi då att huxa örvus och knyta folkhögskolan alltså touchande och ösn midnam samman så vi får mer granskning in skola gott. Ja tack.
Vi tar att förstå att vi måste gå härifrån. Ja. Tack för det. Det är väldigt öliga av så höra alla spårningarna och ta beslutst till affärerna och allt. Det som är lika som sitter efter vi utan tår i alla atter. Fagsammansättning, timmar upp och nior, trivnavor, hur så djupfärra vi det här och vad vi vinner löven och vad vi mätpausen och omstövningen att äta. Och att det räcker in i ösne arbetar byte av skolan. Och det att vi det har en landsmedlöka som, nu ska jag anse efter inte att för härliga fram, men som är upplever löts inte mer vad ska man säga, sen det mer passivan och så någon arbete och hos ska rosa dem för att vi kommer något längt vi kunde innanför sig här som man ser att ojämnt men att kommuner för öle utfärande så det är ojämnt att händer i skolan runt i förrjun det. Och det alltid kallar en stöv där kan till hur vi ska skipa skolan. Vi vet väl, vi har hört bedömning om det här, alltså kommer rasslan upp och men kvart vi åkara honali och ofta gå och inte smarra skolan. Och här alltid det här vi har en gå tillmäle som arbetsbölkren och har gjort, det heter tillmäle som är skolbyggnader och lärare omstöver. Heter gosse vi göra att trycka att vi räcka ut vi tycker gå undervisningen och färdig fram till henne som gör negativmärskar om håndverket. Vi skulle ha hovvisende naturvisende kreativ fag och rörslo och söv och samfunns. Det ska vara ombå. Och så kunde vi i verksätta och göra verkatlander om man har det. Fagen var vi ordan. Då må vi trycka oss. Hur gör vi det? Hur kunde vi göra allt nökt? Vi var nöjt att göra en nyskipan. Vi var nöjt till att ta stöv till byggnaden. Vi var nöjt till att ta stöv till kärke, land och kommuner. Och vi kunde just i fälla. Vi hade pjössäkert vara flockspolitiskt. Vi kunde just liksom det gjorde norra, det hade då som ett kunskapslöftet. Vi kunde just näka samman i förrjun för skolan. Så vi vilja att skolan som sitter här och vi tar mest att föräldrar vilja och metallarna vid skolan och Erika kom in av bötterna. Vi skulle också räcka ut till bötterna och vinnan är malliga nämna till. Jag hade det rätt av makna att komma in att vi skulle också sparra vid vinnerlöv vid parterna arbetsmarknaden. Vi skulle sparra mer vid vinnerlöv som hållt. Vi flyttar fällskaper. Om hur vi gör skola, hur vi främjar läring, det handlar nämligen inte som jag säger om att bara sätta timmar upp och ner. Det handlar om hur vi arbetar. Och här är det nekver intressenter som man kallar det så. Pedagogerna har också hoa kommit in i skolan och arbeta. Låt oss göra det samman, men vi har varit nöjt att nu skipa. Och de fagfältene, de som må som driver her. Foreldrene er en sterk bakkår, myndlagene må lusta og spela vi og være aktiver, ikke passiver. Ja, men takk for det. Først takk for vidmerkensene om at nærmengar som klarer ikke folkeskolen og gokken klarer å være samfunnet er pura sounder, men vi tar ofte at han tendensen, den hoksende hånden, hvis vi ikke klarer det folkeskolen, så klarer det ikke fremtiden eller i samfunnet. Takk for vidmerkensene. Annars så har vi en drøm om at vi i fremtiden tårer at tveita tøymantalvene borster, hvordan ser parter av skolerne, har vi hoksa fagene inn i en halt av ikke bare si støtfrøy appels 1-2 og så lærer vi til og så lærer vi føres til og lærer dansk til men jeg vet nærmere få en oppgave så her alle forleggene skulle bruke samståndes for så kunne nærmere selv leide seg til å vite sånne bruk for det og så kunne det her eisende mer suttje hvordan kunnleggen som det få kan brukes i praksis så teori i praksis henger sammen. Annars så suger jeg for meg at vi i fremtiden hoksa mer om nærmengen, at vi liksom ser dere nye sammen nærmengen, og en sånn nærmengen spyrer nærmengen hva til to bruk for å lære, og lærere sier hva skal jeg så hjelpe deg vi for du kan lære til oss. Og så gjør man en sottmål, en avtale, og i togjerskap så sier ta han av togjerskap så skal det du ha hatt. Så halte jeg vet jeg finner en nærmengen lia i undervisning, her støy vi til nærmengen noen, annars så har vi just kanning själva här vid hukt efter hur avers kan ha närmingar och sin egen läring. Och kanningen visste att högre upp till kämmer minne avers kan ha. Alltså bötnen har faktiskt största avers kan något targerens där och långt upp till kämmersystemet minne avers kan förstå.
Så det er noe som vi arbeider vid, til dømes er vi at innføre nærmengere, ha det konsekvent og i 8 årgjengen i skolen, innføre floksens tøyma og lære nærmengerne, ikke bare fortelle dem om at demokrati er noe som fungerer, men lære dem at virke i demokratien og være demokratiske i skolen. Ja, takk for det. Nu är det så länge sedan att jag gick i skolan att har varit inte som är demokratiskt och då är det också odemokratiskt så säger jag att Björn Karlsson färd alla det senaste året och svarar på några spårningar som kommer och en bit tacka för. Så gott att jag gick i skolan Björn nödja skipan, ja? Det är lite för kan man säga. Ja, nej, nu fick jag nog snäckvar, eller det var nog snäckspårningar, jag ska göra det kökte jag. Det som var öle konkret, det är kanske alltid som det färda för innan, men det är här vi ser till skola. Alltså det är så att när jag tog mig i 8 till folkskolan är sammansatt av en rikve av smalåton. Här är 1,24 miljoner timmar alltid som vill att ut och det kostar 300 miljoner. Och hvis vi skulle i mentamalaran och omsida det så må vi fylke omkringsvegna vi eller ha et grundarlega så alle skolar i Føroyum får nøkelunta som viffer etter lovene og nøkelunta som tøymar. Og her har vi haft gjort et utrokning av grundarlega til dem i samband med seterskolar. Det er ikke så at jeg som landstorsmauer ikke ikke at skolene skulle fære seterskolar. Tvørst mot det er skjera tøyningar mykje. Vi har bare kanskje gjort det for kjærsta, ja, det var ikke om det var kjærst, men sagt hvordan vi har rokna til grundarlega ut. Folkskolan fær en rikve av tøymon ut, han fær til seterskola, til døvrasteg, til foreldrasamstar og en rikve av øren ting. Og vi vilja ikke detaljstyre for en anstakens skola, så det er øyla opp til løslenar og til skolan at gjør av hvordan tar tøymaner som vi gjør til skolan vil ha brukt. Så hva sikna jeg hukse ikke bare om vi viser at det kan ha kvært i grundarleie hva sikna jeg bruker til kare hovflå. Så sier Hanna Jensen til at jeg er en passiv landstyrsmøver, det kan godt være i tås og kanskje ikke lukka nek som et lander, men til at skolar er imikir i det, ja det er det, men det er mest til at kommunerna ræfesta skolan øyelig imest, til sommar som ræfesta øyelig høgt, og enda gjort at eiga tøymar inn i skolan, til utrått og til forskjellig annet. Det vil jeg vite ikke nokta skolan å gjøre. Men vi vill gärna edja ödlon och kommunen och ha gott samstarv där och på tamma att han får alla skolor littar upp till det som åkare är anvaller. Annars får jag tacka för det. Ja, tack för det.